Jeg heter Nils Christian Nakstad. Vanligvis jeg leder av Enova. Men i dag så jeg, Aurora Andreasen, som leder her på Enova. Enova har hatt et samarbeid med Ungt Entreprenørskap over mange år. For oss har det vært viktig at vi også i vårt arbeid sørger for at neste generasjon blir opptatt av og blir inspirert av den store oppgaven vi har når vi skal utvikle samfunnet mot lavutslippssamfunnet. Når det nå kom et spørsmål om vi kunne få en av de unge lovende med oss på laget en hel dag, og som å gå inn i min stilling som leder for Enova, så var svaret enkelt. Det så vi veldig frem til, og det har vært en strålende dag for meg, og det har vært det for alle som har hatt gleden av å møte Aurora. Noe av det viktigste jeg har lært i dag, det er en del om hva oppgavene til en toppleder inneholder, og hva som Enova gjør som bedrift i forhold til både markedsføring, men også innad i bedriften med ledelse og forhold mellom leder og ansatte. Jeg har møtt en utrolig flott representant for neste generasjon med andre perspektiver, med kloke refleksjoner, og som virkelig har bidratt til å åpne øynene våre for hva den neste generasjonen lar seg inspirere av, og virkelig gitt meg tro på at det er håp også for dem som kommer etter oss, og som har lyst til å ta ansvar i den store samfunnsutviklingen. Leder for en dag, det har vært en skikkelig spennende opplevelse, og det har definitivt gitt en større motivasjon til meg til å utforske videre muligheter for å jobbe på en sånn her type måte i fremtiden, og jeg har virkelig fått en enda større interesse enn det jeg kom med for ledelse som felt. Ja, hvis jeg som en etter hvert leder over mange år skal tillate meg å gi noen råd på veien, så er det at du må være nysgjerrig, og du må være ordentlig, ordentlig glad i folk, og du må ha evne til å se helheten i ting og de store sammenhengene. Det er avgjørende viktig for å lykkes som leder i det komplekse samfunnet vi er en del av.